Når man ikke spiller selv, så virker sånne jokertrekninger på TV ganske uforståelige. Og i Joker Nord så virker det enda mer uforståelig. Ja, hjertelig velkommen til Joker Nord. Også denne uken har vi gleden av å dele ut en joker. Og hvis datamaskinen vår Embla er i god linje, så kan en av dere starte uken som heldige vinnere av dobbeltjoker eller hattejoker. Det har vært en del forespørsel om vi kan gå innom reglene for Joker Nord enda en gang til. Men vi sier heller, følg med, så vil dere skjønne etter hvert. Datamaskinen vår Embla er klar, så da virrer vi jokeren. Da er vi spente på hva jokeren drysser. Og la oss se hva som skjer. Ja, en jokerhatt under toeren. Og velkommen til deg, Runar Krøvel Vellevold fra Lærvåg i Troms. Du er med oss på telefon. Ja, da ringer jeg fra Velle i Volle i Volle. Gratulerer, ja. Du har joker i toeren. Ja vel, hvis du sier det, så stemmer vel det, ja. Du kjenner reglene? Nei. Bare si ja. Ja. Ja, da setter vi i gang. La oss virre og se. Oi, du fikk en lure F. Hva gjør du nå? Går du opp eller går du inn? Jeg går inn. Det var litt spesielt. Du går inn, og la oss se hva som skjer. Oi, du fikk en handske i treeren over syveren. Og du vet vel hva det betyr? Hvis ikke du vet hva det betyr, så tapper du både handsken, treeren og går tilbake til F. Og det er det ingen som vil. Ja. Hva sa du? Ja. Du sa ja? Ja. Oi, skal vi se, du fikk en vrengesjanse. Oi, da ble toeren trøtt. Vil du snu på vranga, eller vil du fortsette opp? Ja, det er ikke så godt å si. Det er vanskelig valg. Begge deler har pluss og minus. Jeg prøver opp. Du prøver opp. Oi, du fikk en dobbelt vrange. Men du har brukt opp, og da kan du bare vrenge. Hva velger du da? Ja, da blir du vrenge, da. Det blir å vrenge, og du vrenger. La oss se. Du vrenger, og du... Ja. Kan vi se? Du vrenger og fikk en... Du har rett og slett vunnet dagens homojoker. Hva sier du til det? Ja, da skal det vel feires hjemme hos oss. Det er ikke noe grunn til å feire. Du fikk ingen poenger, og du har bare vunnet homojoker. Men hvis du vil satse homojokeren og vrenge litt til, så kan du det, men det vil du vel ikke? Nei, jeg har vondt i hodet. Jeg må legge meg litt. Ja, det er greit. Greit. Takk for at du var med, Velle Valle. Og det var altså 12. gangen hvor ingen klarte å vinne pengepremien. Og de går tilbake i potten. Og hvis du vil vite reglene, så klikk deg inn på hjemmesiden vår. jokernord.no. Høyre klikk på musetassen to ganger, kontrollen alltid litt, hold linjeskift to ganger, trett, og finn den usynlige hatten. Ja, da er du inne på reglene. Takk for nå, og på gjensyn.